President, alle som oppholder seg i Norge har rett til øyeblikkelig hjelp fra den kommunale helse- og omsorgstjenesten og fra spesialisthelsetjenesten. Både menneskerettighetene og et rent menneskelig hensyn taler for å gi et tilbud som går ut over øyeblikkelig hjelp. Alle som oppholder seg i Norge har også derfor rett til helsehjelp, som er helt nødvendig og ikke kan vente. Det omfatter blant annet situasjoner der pasientens tilstand er sånn at det er mest sannsynlig at det i løpet av kort tid vil oppstå et behov for øyeblikkelig hjelp. Barn og gravide har i stor grad samme rett til helsehjelp, uavhengig om oppholdet er lovlig eller ikke. Det er i tråd med FNs barnekonvensjon, som krever at barns beste skal være et grunnleggende hensyn ved utformingen av tjenestetilbudet. Personer som er psykisk ustabile og utgjør en nærliggende og alvorlig fare for eget eller andres liv eller helse, har rett til psykisk helsevern, også når de oppholder seg ulovlig i Norge. Alle som oppholder seg i Norge har dessuten rett til svangerskapsavbrudd etter reglene i abortloven og smittevernhjelp etter smittevernloven. Det er en egen forskrift som regulerer rett til helse- og omsorgstjenester til personer uten fast opphold i riket. Den samler og tydeliggjør regelverket. Pasienter kan klage til fylkesmannen hvis han eller hun mener bestemmelsen i forskriften er brutt. Norge har som andre land et regelverk som skiller mellom de som har lovlig opphold og de som ikke har det. Jeg mener det er riktig. Å gi personer uten lovlig opphold i Norge samme rett til helsehjelp som personer med lovlig opphold vil kunne føre til at flere vil oppsøke Norge for gratis behandling. Det vil være uheldig. Personer uten fast opphold i Norge skal, som hovedregel, selv betaler for helsehjelpen. Det er likevel ikke anledning til å kreve forhåndsbetaling for øyeblikkelig hjelp og helsehjelp som ikke kan vente. Man vil altså få de helsetjenestene en har krav på. President, jeg ser ikke behov for å foreslå utvidelser av rettigheter som personer uten fast opphold i Norge har til helse- og omsorgstjenester. Jeg mener at vi gir et forsvarlig helsetilbud til personer uten fast opphold i riket. Jeg er kjent med uttalelsen fra FNs kommitté for økonomiske, sosiale og kulturelle rettigheter fra 2013. Det er riktig at vi har ulike regler for personer med og uten fast opphold i Norge, men de er et utslag av en saklig forskjellsbehandling basert på pasientens tilknytning til Norge. Jeg legger til grunn at det norske regelverket ikke bryter med menneskerettighetene eller våre internasjonale forpliktelser på dette området. Jeg har tillit til at helsetjenesten sørger for at personer uten fast opphold i Norge får de helsetjenestene de har krav på.